Jeg står og venter på to unge pojker som skal sette rekord her. Skal vi se hvordan det går, de kommer der, skal vi se. De skal hoppe her, skal vi se. De ville så gjerne bli filmet, skal vi se, men kommer nå. Se, der kommer de her inn, skal vi se. Der. Se her, skal vi se. Der, ja. Der var en. Mest dem, den der. Der, ja, ja, det var bra. Det gikk bra, ja. Det gikk fint det der. Det gikk bra. Ja, skal vi se. Kan vi ha noe? Ja, du. Det gikk bra det der. Det gikk fint. Det kom en dagar vi midt i byen. Ja. Hva tykker du om dagar det? Er det bra det? Ja. Skal det bli ragar du også, kanskje? Hva står det på skjorta di? Jeg vet faktisk ikke. Nei, nei. Ja, det var fantastisk. Har du hoppet mye før ut? Nei. Første gangen? Nei. Några gånger, men ikke. Skal jeg kjøre deg på YouTube, tykker du? Gjør det. Skal vi ha på YouTube? Ja. Ja. Tror du på lov av pappaen da? Tror pappa sier det? Ja. Går det bra det? Ja da. Du tar ansvar du da? Ja. Du også? Hæ? Er det bra at jeg skal ha det på YouTube? Vil du ha det på YouTube? Ja, best. Ok, da gjør vi det. Ja. Thank you. Lykke til da. Ja. Hei da. Skal vi se. Jeg tar med syklen. Den vil gjerne vise opp. Det er klart de vil vise opp seg. Faen, så klart det. Forstår jeg godt.